Sorry for det der, folkens, men telefonen min bare stoppet opp i filmingen, så da bare fortsetter vi. Jo, her inngang til hulen jeg har jobbet veldig med et minecart-system. Og her bare noe greier jeg ikke trenger lenger. Her mitt første crafting table, og anvil. Unbolt på norsk er det, og her mining-utstyret. Så dere kan se mange ting. Og her juletrestoffet jeg har samlet opp. Og her inne min lille potion lab. Med brewing stand og den kule nye oppdateringen med blaze powder som brukes som bensin.